Havneburka, havneburka. Oslofjorden. De beste havnene fra Aker Brygge til Grenbøstads venner. Sørlandskysten. De beste havnene fra Svenner til Lista. Av Magne Klan. Den ene havneboka tar for seg de beste havnene fra Svenner til Lista, og den andre gir en oversikt over havnene i Oslofjorden. De inneholder blant annet nytegnede, detaljerte havnekart, beskrivende tekst om beliggenhet, seilingsforhold og generell informasjon om stedene, helikopterfotografier av havnene, oversiktskart og nøyaktig posisjon på alle havnebeskrivelser. Bøkene er ment som en hjelp for deg som er ute på sjøen og trenger havnealternativer underveis. Den er delt inn i kapitler etter båtsportkantene. Har alfabetisk register og litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.